Du vet hva de gjør, er det syklist, kan du få smake på bildør. Er ikke trygt å være fotgjenger, prøv å krysse veien og du har ikke fot lenger. Det er sant at de bomgirer, står hvertfall ikke bare og ser på som zombier. Mange gutter har falt for dem, og har bestemt seg for å gjøre alt for dem. 4 jenter, alle har kul stil, trenger ikke rørleggersprekk for å skru bil. Trenger ikke hjelp fra en sånn der lur fyr, de er jenter ja, men er ikke stupid. Ligger bak bilen din, har ikke de tid til, så de kjører fort forbi som i et bilspill. Disse jentene er eneste som hittil har dukket opp på gatebil uten å være bifil. Lave gir, alltid høyt turtall, og krysser veien når de kommer er ikke et lurt valg. Det kan medføre tragiske utfall, så ser jeg for når du krysser, det synes jeg du skal. Tror du har sjans, da må jeg røyka masse skjall. De liker gutter med vaskebrett, ikke vaskeball. Du er så feit om du tryner, da blir det klaskefall. Og du lukter dritt, da stell deg i en vaskehall. Så se og kom deg vekk fra oss, ditt jævla råtne svin. Bilen din er trimma, men det er ikke kroppen din. De gir faen i om bilen din er styla. Hadde du lagt deg i bagasjen, så hadde den steila. Du vet hva de gjør, er du syklist, kan du få smake på bildør. Er ikke trygt å være fotgjenger, prøv å krysse veien og du har ikke fot lenger. Det er sant at de bomgirer, står hvertfall ikke bare og ser på som zombie.